President, for kort tid tilbake redegjorde statsråd Helgesen for viktige EØS-EU-saker fremover. Spesielt nevnte statsråden at europeisk samarbeid neppe har vært vanskeligere i EUs ledetid. Men behovet for europeisk samarbeid har neppe vært større. Norge er et godt land å leve i, for mange, og vi har gode velferdsordninger. Under finanskrisen klarte Norge seg bedre enn mange andre europeiske land. Det er ikke sikkert at fremtiden alltid vil være slik. En oljepris som er lavere enn på lenge utfordrer vår økonomi, og vi er avhengig av større omstillinger innen norsk næringsliv for å trygge vår fremtid, vår fremtidige velferd. Derfor er det nå viktig å gjennomføre reformer i produkt- og arbeidsmarkedene for å øke produktiviteten, stimulere investeringene og øke sysselsettingen. Noe som igjen vil bidra til økonomisk vekst og styrking av offentlige finanser. En av de største utfordringene for velferdssamfunnet i årene fremover er arbeidslivskriminalitet. Først og fremst fordi det undergraver de grunnleggende verdiene i det norske samfunnet. Men også fordi det rammer arbeidstakere som blir utsatt for useriøse arbeidsgivere. Vi kan ikke ha en A- og B-standard i norsk arbeidsliv. Arbeidstakere har krav på gode og forutsigbare arbeidsforhold. Derfor er det så viktig å følge opp regjeringens strategi mot arbeidslivskriminalitet. Strategien må fortsatt være tverrfaglig, tverrpolitisk og tverretatlig. En helhetlig strategi er den eneste farbare vei, fordi arbeidslivskriminalitet er kynisk og tilpasser seg fort nye situasjoner. Useriøse arbeidsgivere som unndrar seg skatter og avgifter i tapte skatteinntekter som ellers kunne finansiere gode velferdsordninger for de som behøver det mest. Men useriøse arbeidsgivere utsetter også arbeidstakere for sosial urett, og ikke minst tilgang på og muligheten til å opptjene rettigheter som pensjoner og andre sosiale goder andre nyter godt av. Norge som samfunn har endret seg de siste tiårene gjennom økt arbeidsinnvandring fra EU-land. Dette har gitt mange europeere mulighet til å skape seg en fremtid i Norge, og det er bra. Samtidig har firmaer fra andre land hatt muligheten til å konkurrere med norske firmaer om oppdrag i Norge. Det er viktig med konkurranse om oppdrag, men det skal skje gjennom å følge spillereglene i det norske arbeidsmarkedet. Å bekjempe arbeidslivskriminalitet handler om handlinger og holdninger. Vi må iverksette handlinger for å bekjempe arbeidslivskriminalitet, men vi må samtidig snu holdninger om at svart arbeid, manglende arbeidskontrakter og sikkerhetstiltak på arbeidsplassene er akseptabelt. Det er det ikke. Å bekjempe arbeidslivskriminalitet handler om å bygge gode holdninger og ruste Norge for fremtiden. Regjeringen tar arbeidslivskriminalitet på alvor. Nå må vi alle stå samlet for å ta norsk arbeidsliv videre. Regjeringen ønsker å bruke EØS-midlene strategisk og målrettet i neste periode. En av flere viktige strategiske områder er innovasjon, forskning, utdanning og konkurransekraft. Et annet, sosial inkludering, ungdomssysselsetting og fattigdomsbekjempelse. Disse strategiske områdene vil Norge følge gjennom konkret handling og samtidig evaluere underveis for å tilpasse seg endringer når det måtte være nødvendig. Prinsippet om fri bevegelse og ikke diskriminering basert på nasjonalitet er grunnleggende for å sikre et indre marked, men vi må vurdere om vi har funnet den rette balansen i våre velferdsytelser, slik at vi både støtter opp om retten til fri bevegelse og sikrer folketrygdens bærekraft på lang sikt. Norge står sammen med Europa for å bekjempe ungdomsarbeidsløshet og samtidig bygge sosial trygghet. Trygdeeksporten kan utvikle seg til å bli en økonomisk utfordring. Og det kan gi uheldige insentiver dersom ytelser tilpasset et norsk kostnadsnivå utbetales i land hvor de gir betydelig bedre kjøpekraft. Det er viktig å utvikle bærekraftige ordninger som ikke uthuler den norske velferdsmodellen. Regjeringen har signalisert at den ønsker å se på dagens ordninger og vurdere mulighetene for å begrense og stanse trygdeeksport innenfor de internasjonale avtalene Norge er bundet av. EØS-avtalen forplikter oss og setter som kjent visse begrensninger for hva de enkelte medlemslandene kan gjøre for å stanse eller begrense trygdeeksport. Det er viktig at vi baserer vår politikk på det handlingsrom vi har og endrer der det måtte være nødvendig. Norge er derfor tilfreds med kommisjonens initiativ til å drøfte eksportreglene for barnetrygd og kontantstøtte. Regjeringen vil neste år legge frem en stortingsmelding om eksport av norske velferdsytelser. Dette vil være en viktig gjennomgang av dagens ordninger og samtidig legge grunnlag for en fremtidig og bærekraftig politikk.
De talere som heretter får ordet har en taletid på inntil 3 minutter. Neste taler er representanten Øyvind Halleraker, deretter Liv Signe Navarsete. Halleraker, vær så god. Takk, president. Vi starter også med å takke statsråden for en god og fyldig redegjørelse. Men det er, president, viktig å presisere at krisen vi nå opplever, den kom på et tidspunkt der EUs utenrikspolitiske ambisjoner ikke er gitt, og der EUs felles sikkerhets- og forsvarspolitikk historisk sett fortsatt er i startgropa. Derfor er NATO og den sikkerhetspolitiske forankring vi der har, viktig å trekke fram også i denne sammenheng. Krisen har vist og viser at det er vanskelig å opptre med en stemme, at ressursene som blir satt inn ikke alltid finner hverandre, og at den koordinerte innsatsen ikke alltid gir de ønskede resultater. Å styrke EUs beslutningsstrukturer blir derfor nødvendig. Selv om det er betydelig uenighet mellom EU-land, har alle land det til felles at de har sine utfordringer når det kommer til flyktninger og migranter. Mye bra er gjort. Man har fått på plass en fordelingsordning for behandlingen av søknadene på om lag 160 asylsøkere. Det er satt inn flere skip i Middelhavet og en offensiv mot menneskesmuglere og bakmenn. Man har fått på plass mekanismer for praktisk hjelp til medlemsstater i krisesituasjoner. Fortsatt er det imidlertid slik at landene i EUs randsone er underfinansiert med tanke på praktisk hjelp til flyktningene de mottar og skal registrere. 60 millioner kroner til nødhjelp og styrking av mottaksapparatet i Serbia er derfor nødvendig og en riktig innretning på vår støtte over EØS-midlene. President, mange har kritisert EU for manglende evne til å finne løsninger. Jeg mener det blir for lett å kritisere EU som sådan for ikke å få bukt med den største flyktningkrisen i vår tid. Det er en grunn til at mennesker er på flukt, og det er en grunn til at Europa er dit menneskene flykter. Utfordringen blir å finne løsninger på konflikten i Syria og Irak, bekjempe terrorisme og overgrep på egen befolkning. Samtidig må vi dempe konsekvensene av den drastiske økningen i flyktningstrømmen. En presisering av flyktningeretten er nødvendig, og hjelpe de flyktninger som har rett til beskyttelsesbehov og tilsvarende tydelige signaler til de migranter som ikke har det. Regjeringspartiene inviterte i går til et bredt forlik på dette området, og det er vårt håp og vilje at vi skal greie å få dette til i tiden som kommer. Europa er utfordret på mange fronter. Kriser og konflikter i våre nærområder, både i øst og sør, har spredt seg. Terror, autoritære regimer og et Russland som opptrer ikke i tråd med våre kjerneverdier er fortsatt svært tydelig. Fortsatt er det store utfordringer i Østeuropa, og de må vi også ta inn over oss i en sak som dette, president.